Hei igjen, og hjertelig velkommen til en nyhetsoppdatering. California-guvernør Arnold Schwarzenegger på offisielt Norgesbesøk i dag. Og vi har fått med oss guvernøren direkte på link fra Stortinget. Og hello, Mr. Governor, can you hear me? Yeah, I can hear you. That's affirmative. Yeah, I could be here in Sweden. Akkurat. Vi lurer på hva du egentlig har tenkt til å diskutere med de norske politikerne. I will take them, and I will terminate them, and I will crash them like a cracker, and I will tear them a new asshole. Hva skal du diskutere med representantene for regjeringen i kveld? I was sent from the future, from California, to terminate all the to meet with a politician. I'm going to meet them now. Men du altså med godt mot og gleder deg til selve møtet. That's a firm deal. Ja, du altså på Norges besøk i noen dager nå, og flere møter står for tur. Hva egentlig det viktigste temaet? Det internasjonal ressursforvaltningspolitikk, eller det energimarkedsregulering? I'm not programmed to talk about or answer difficult questions. But I will show you. Da sier vi takk til Arnold Schwarzenegger, som også kommer hit til studio litt senere for å debattere, og da dreier det seg om kriminalitetspolitikken. Det norske samfunnet flyter over av vold og gjengkriminalitet, mens politikerne står maktesløse. Vi spør, er det typisk norsk å være maktesløs? Og som vanlig har vi med oss et bredt spekter av politikere, og Vidar Kleppe, du sier at vi må lære av amerikanerne. Hva mener du med det? Nei, jeg mener jo det at når vi ser de opptøyene som har vært i de største byene i Norge, så må jo vi på like linje med det de har gjort i USA med stort hell, og i Frankrike innføre portforbud. Vi har også med oss guvernør i California. Velkommen til deg. Jeg er Terminator. And I would like to crush them all. Velkommen til deg, Arnold Schwarzenegger, på Norges besøk. Welcome to you. Thank you. Very nice. Du har jo kjempet mot gjengkriminalitet i California, og hvilke råd har du å gi... Hvilke råd har du å gi til dine norske kolleger, slik som Vidar Kleppe her? I would like to crush them like a cracker. Over soup, and then shoot them, Jeg må jo si det at jeg reagerer som leder av demokraterne på at vi får en amerikansk såkalt ekspert. Men her foreslår jo Schwarzenegger økt bruk av dødsstraff. Er det noe vi kan lære av også i Norge? Ja, I will kill them. Jeg er sterk motstander av dødsstraff, og jeg reagerer på at en mann som han reiser verden rundt nå. Er det ikke å gå for langt å skulle skyte kriminelle som en løsning på problemene i samfunnet? I will take them, and I will crush them like a Terminator. Ja, men du er også guvernør i California. I would like to tell everybody here in Germany to take the criminals and tell you, I'm not talking to you, I will take them, and I will crush them with my bare hands like a cockroach. Programleder, jeg må få bryte inn. Vi ser jo hvilken tilstand Arnold er i. Han har ikke satt seg inn i de utfordringene og problemene som er. Og når det er skyting og det er dreping, det eneste løsningen han står for, ser du? Han tenner jo på det. Arnold Schwarzenegger, finnes det andre måter å løse problemet på enn vold? When you are the Terminator, I'm not a living person. I'm a cybernetic organism. Sent back to time to terminate all the criminals. Du har jo ikke styring med noe som helst. Are you telling me you stay out of this? You stay out of this. Are you telling me the Terminator that I'm not doing my job? Det kan en norsk politiker som jeg forteller. Listen you, girly man politician. I will only ask you one more time. Are you telling me that I'm too tough on the criminal in California? Og ikke bare de kriminelle.
programleder? Nei, jeg vil si det. Jeg vil si det til noen som put meg på dette motherfucking show, at jeg kommer til å kille alle dere. Hey, du, hvor er du going? Jeg vet ikke dere. Hva gjør du i studio? Du kan komme her, og nå, kom her. I will kill you and you asshole, and I'll be back. I promise you that everybody